påstå det at ungdom ikke lenger bruker tid på tradisjonelle medier. Hva sier dere da, Alexander? Jeg er uenig, for at, jeg leser aviser når det kommer til papirutgave også. Men jeg leser også på nett, for eksempel. Jeg hører på radio og... Jeg også leser aviser hver morgen, som oftest. Men jeg leser den også på nett da. Og jeg leser masse blad, magasin. Og hører en del på radio og sånt. Mange mener det at ungdommen i sterkere og sterkere grad henter ut det meste av informasjonen sin på internett. Hva tenker dere om det? Er det riktig, Sirian? Ja, det er. Ja, jeg er enig. Ja. Så når dere får en skoleoppgave, så er det, da er det nettet dere går til først for å finne ut mer om kjelder, eller finne flere kjelder på en sak? Ja, det pleier jeg å gjøre. Men hvis du har læreboka, så går det selvfølgelig først i den å finne, for den er mest pålitelig. For det er ikke alltid du finner alt som stemmer på nettet. Nei. Det har jeg oppdaget i hvert fall. Ja. Hvis det er en dag du skal oppdatere deg på nyhetene da? Nei, da går jeg på nett. Ja, jeg går på feed. Sist oppdatert på en måte. Ja. Det blir sagt at ungdommer er for lite kritiske i forhold til nettbruk. For lite kritiske i forhold til kjeldebruk. Hva synes dere om den påstanden? Sirian. Jeg vet egentlig ikke helt. Hva? Wikipedia, der, altså, det er veldig mange som bruker Wikipedia. Ja, det er jo ikke helt, det er jo ikke alt som stemmer. Og jeg tror de fleste tror kanskje litt for mye på det som står på nettet. Ja, for du kan gå inn og endre på det som står der. Men det blir jo sjekket av noe som driver med Wikipedia, men det er ikke alltid sant. Hva slags regler har jeg da i forhold til kjelde og kjeldekritikk? Hva du mener, liksom? Kan du komme på noen kritiske spørsmål som bør stille seg til kjelder på nett? Ja, du må jo stille deg. Er det sant? Har det virkelig skjedd, liksom? Er det riktig? Ja. Det er også logisk ut, for eksempel. Jeg vet ikke. Det er vel sånn jeg tenker. Hvem som skrever det? Når dere kommer inn på en nettside, hva ser dere på da? Hva ser dere etter? For å finne ut om det her er seriøs side. På designet, faktisk. Ja. Om det ser ryddig ut og ser profesjonelt ut, da tenker jeg, ja, kanskje dette er bra kilde jeg kan bruke. Ja. Jeg tenker at hvis dette er for masse farger og alt mulig sånt tull, så... Og masse reklame, ja. Ikke minst. Spiller det noen rolle hvem som avsender? Ja, det gjør jo det, ja. Men... Det spørs helt hva vi skal finne ut da. Hva informasjon vi er på jakt etter. Vi voksne har en oppfatning av at, i alle fall kanskje litt yngre ungdom enn dere da, men at det er en klar tendens til at gutter og jenter har ulik bruk av nettet. Mens guttene, de spiller dataspill, så driver jentene og chatter og prater med hverandre og kommuniserer. Er det riktig? Ja, for så vidt. Men jeg tror det at det er veldig, ganske likt egentlig med det chatting og sånt, at gutter gjør det like masse som jenter. Det eneste, altså, jeg spiller ikke på datan hver gang jeg går på nettmåte. Jeg spiller ikke sånn. Jeg er på Facebook, på chat og MSN og sånt. For å høre liksom hva som skjer på hisiden og byen på en måte. Sånn jeg gjør det i hvert fall. Spiller jo av og til, men ikke sånn hele tiden. Men er sosiale medier mest en jentegreie? Det synes ikke jeg. Det tror ikke jeg. Det spørs kanskje hva aldersgruppe man er i. Er det andre kjønnsforskjeller i forhold til nettbruk? Kjønnsforskjeller, hva du mener med, kan du definere det? Det er forskjeller mellom gutter og jenter i forhold til hvordan de bruker nett og internett, og hvordan de forstår det mediet. Hvordan de bruker det, og hvordan de forstår det. Nei, jeg tror egentlig at det er ganske likt, altså. Tror jeg også. For det er sånn som blogger og sånt. Ja, Det er veldig mange jenter og like mange gutter som har blogg, som jeg har lest i alle fall. Nei, det er ikke jeg enig. Ah, jeg synes det er veldig få gutter som har blogg. De som har blogg, de er som oftest homofile. Ikke for å, men
Det er sant. Så hvis jeg blogg, så er jeg homofil. Nei, men altså, selvfølgelig er det jo mange gutter som har blogg som ikke er det, men de fleste guttene som har blogg er faktisk homofile. Mm. Ok. Så det her med å kommunisere, det er mer feminint? Altså det med å gi uttrykk for tanker og følelser? Ja, men det, er jo, det gjelder jo sånn til vanlig og vil jeg tro at jenter er klare mer å sette ord på følelsene sine og dele det, ikke minst. Mm. En påstand til, gutter er mer tekniske, de forstår mer det grunnleggende med for eksempel da internett og hvordan data fungerer, enn jenter. Ja, det kan vel egentlig stemme, men ikke i alle tilfeller. Hva for noen tilfeller stemmer ikke da? Det er jo mange jenter som er veldig oppdaterte og kan mye forskjellig innen data. Ja, det er jo det. Men sånn så, jeg har jo mange venner og kompiser og sånt. Og de fleste av dem vet liksom hva jeg snakker om når de mener på data sånn teknisk. For eksempel hvor masse RAM den har, gigabyte RAM og minne og sånt. Ja, men det kan jo. Det kan jo de fleste da, men jeg tror teknisk. Jeg er selv da, men... Men du har også et inntrykk av at jenter kanskje ikke er fullt så interessert i å forstå disse tingene om ja. Dette med de fungerer da, det tekniske. Ja, jeg har fått litt inntrykk av det kanskje. Mm. Hvis jeg sier det at ja, ungdom i dag er veldig flinke å finne fakta, men de kan mindre, altså de har mindre faktakunnskap, men de er flinkere å vite hvor de skal finne det hen. Er dere enige eller uenige i det? Jeg er enig. Ja, jeg også. For det blir mye lettere å bare gå inn på dataen og finne fram informasjonen enn å sitte og pugge det. Mm. Det føler jeg litt. Det gjør jeg faktisk selv også. Jeg søker omtrent alt jeg ikke vet hva jeg er, hvis jeg kommer til å tenke på det, eller noen spør meg om noe, så søker jeg opp med en gang, for å finne ut ting. Mm. Har dere inntrykk av at tidligere generasjoner hadde mer detaljkunnskap? De som kom fra puggeskolen, de kunne mer fakta, mens dere kan mindre, men flinkere å lete. De hadde vel ikke datamaskinen da de hadde, altså, når de var på skolen, tenker jeg. Altså de fleste, men det kan hende mange hadde da. Men jeg har litt inntrykk av at jeg kan litt mer detaljer enn hva vi kan. Mener jeg? Jeg tror vi kan forskjellige ting, jeg tror det er det. Mm. Jeg tror jeg kan litt mer om sånn historie, kanskje. Mm. Vi kan litt mer... Nye medier og sånt. Ja, egentlig masse forskjellig. Men jeg tror jeg kan mer historie enn vi kan. Mm. Syns dere at det er lettere å hente ut kunnskap direkte fra nettet enn å gå til lærebøker og oppslagsverk? Ja og nei. Det spørs helt hva vi jobber med. Om vi får spørsmål om lekser som vi skal gjøre, så syns jeg det er lettere å ha en bok å kunne slå opp i og vite hva kapittel vi er på, enn hva å søke rundt på nettet. For du kan jo ikke stole på alt heller.